I dag markerer vi starten av en veldig spesiell tid, nemlig advent. Advent er den siste tiden før jul, og hver uke tenner vi et lys som skal minne oss om en spesiell del av julen. I dag tenner vi det første lyset. Det skal minne oss om håp. Denne uka skal vi høre historien om en gutt som heter Joso, og hvordan han håper på et bedre liv. Her bor Joso sammen med lillesøsteren sin og mamma. Mammaen hans jobber ikke. I stedet er hun hjemme hver dag og drikker alkohol. Hver dag må Joso gå til søppeldyngen i stedet for å gå på skolen. Der må han lete etter plastikflasker som han kan selge, slik at familien kan få nok penger til mat. Joso jobber i den steikende solen og under farlige forhold hele dagen. Likevel klarer han bare å tjene ca. 15 kroner hver dag. Hvis Joso ikke har med seg nok penger hjem, blir moren hans veldig sint og slår ham. Mamma har ikke råd til å betale husleien og betale gjelden sin, så hun sier at jeg må samle plastikflasker. Jeg har lyst til å gå på skolen, men mamma lar meg ikke gå. Jeg har virkelig lyst til å studere. Jeg har lyst til å fullføre ungdomsskolen. Hvis jeg klarer det, vil jeg spare penger og kjøpe meg en sykkel. Selv om Josos situasjon er skikkelig dårlig, har han håp for fremtiden, og han holder fast på drømmen sin. Når jeg er ferdig med å samle flasker, kan jeg gå til nabolagssenteret for å studere. På dagen må Joso fortsatt samle flasker. Men etter at han er ferdig, kan han komme til nabolagssenteret for å lære og ha det artig sammen med venner. Han håper at hvis han jobber hardt, så kan han klare å oppfylle drømmen om å fullføre ungdomsskolen. Vi kan lære mye av folk som Joso, som selv om situasjonen er vanskelig, fortsatt holder fast på håpet. Hva tror du folk i ditt liv håper på? Hva kan du gjøre for å gi dem håp og oppmuntre dem til å fortsette fremover for å oppfylle drømmene sine?